Kaffe starter dagen min. Kaffe, kaffe, kaffe minner litt om kokain. Du blir våken og gira og kjempeklar til å stå på og nyte jobben du har. Kaffe min vekkemedisin. Du så stille, hva tenker du på? Pepper. Flaks! Ja, jeg tror jeg har en her og en her. Vi gjør det som behøves og leverer når vi må. Hva vi gjør ikke viktig, men at vi tjener penger nå. Og hacke til en snarvei når vi ser en mulighet. Programmer, ignorer. Åh, jeg sa it girls, ikke IT-jenter. Åh. Simula, JavaScript, PHP, C-sharp, Perl. Bare gi oss sjansen, denne dansen. Vi river siste skansen. Å bli digital vår tids krav. Vi har utdanning og rett motiv. Kom og bli med oss til toppen med en killestav. Du blir superhelt, men slipper unna basketag. Vi vil opp helt på topp med ryggen rar. Kom og skriv om oss om du vil støtte killestav. Går vi frem og tar vår plass. Endelig trygg på vår rett. Så reisen hit var ikke lett. Kom og bli med oss, det her ekte kvinnestav. Det supersmart, så står det nok en kvinne bak. Superhusken, vi husker overtap. Kom og bli med oss, at du vil ha en kvinne. Bilde! Hei, hei! Hallo! Du får ikke svar når snor er slakk! Kan du høre folket sånn? Stemmer med varm og etterklang. Sluttet på digitalisering. Nå går vi vår seiersgang. Jeg en troll, og jeg skriver på nett. Skal jeg jævla rå? Hate full og blå. Det så fint at vi har slik verdibasert ledelse her i EVRY. Ja, verdibasert ledelse, det har vi jo. Bruker dere fortsatt penger på å dra på høyfjellshotell? Ja, selvsagt! I min avdeling krever vi over 90% faktureringsgrad. Og folk får kun føre fleksitid, så vi stryker hvert kvartal! Nå det penger som gjelder. Ja, men hva med verdibasert ledelse og kultur? Jeg bare kødda, for det blir ikke sånn. Nå blir det full kontroll, for på børsen skal vi melke staven. Her med aksjefond. Ja, verdibasert ledelse, det kan vi drite i. Ingen svensk. Vad säger bara det. Inte sedan unionen mellan Sverige och Norge har någon svensk haft så mycket makt som jag har i Norge. Du en lycklig figur. Nej, ingen oro. För du har ett toppen. Vilken tillvaro. Det rycker i snoppen. Det kändes jag vinga. Åh, vilket underbart liv. Se på mig, digga mig, för jag får inga nej. När jag går omkring på Fåneby. Och jag vill ha double digits, för då kan jag tjäna mer. Jag har visioner för miljoner. Gyllene planer för EVRY och lyckan är gjord. Säg mer, vi tror på ditt ord. Du går alltså mycket bättre
tillsammans lyckades vi. Hej och välkommen in till Gunnar Karlsson och Sønn virtuella begravelsesbyrå. God dag. Jag är Åse Klevland. Selveste Åse. Har någon sett spaden min? Jag har en avtal på gravlunden. Pappa, vi sparar inte ner folk längre. Vi laster dem upp i skyen. Hvis de bara signerer här, här och här. Är hun död? Nej, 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 nej. Nej då. Gud, nej. Jo, hun är död. Nej då, hun har signert. Vårt byrå har tuftet helt och fullt på rammen av en värdig slutt med gravsteinkiste präst. For vi ämner under torva allsammen. Här på jorden är vi aldrig mer än gäst. Evig ung och evig pen. Visste du att ungdom är ett evigt fenomen? Evig ung och evig pen. Evigheten kostar ut, men välj Gunnar Karlsson och Sønn idag och bli udødelig! Opsjonsavtaler. Intressant. Ja, og Gullår er så opptakent av kvinnfolk, og at de skal brøyte seg frem til ledende posisjon. Ram, ram! Dette var topp! Bra jobbat, gubbar! Det var kanon! Det heter gevær. Noen har lest opsjonsavtalen min. Bjørnaden er illsinte. Noen har funnet den hemmelige høla deres. Are you ready for some change? Oh, yeah, change. Sir David Attenborough har sammen med naturredaksjonen studert et unikt habitat med flere svært sjeldne og utrydningstruede arter. Here I am in the middle of nowhere. Det finns många truede arter här. Så vi må vara tysta så vi inte skrämmer dem. Ah, min mullvarp! Gå来, kvajdien来! Ah, min kinesiska mullvarp! Vad säger du? Kom hit! Och titta där, kontorsråttorna med rumpan i vädret! Ja, de gnager och gnager på budgetet. Nu har de kommit helt in till benna. Oj, oj, oj! Titta där, spradebassorna från salg! Oj, oj, oj! Oj. Oj, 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 oj. Vad är detta för tunna, högresta käpphästar? Men titta där borta. En ulv. En ensam ulv. En fagföreningsulv. Tack så mycket. Hejdå. Hejdå. Ny teknologi ger också juridiska utfordringar. Vi sätter nå direkt över till tingrätten. Ja, tiltalen, aktor. Ja, og tre asylsøkere, påkjørt utenfor kinoen, hodeskader. Nettopp, ja, Albert. Tar du ansvaret, Hansen? Jo, ja, jeg eier en... Ok. Så eier Hansen min klient en Volvo Electric XC90 med senkesett og laksetrapp. Aha! Men jeg har jo ikke kjørt noe... Stille salen. Bilen gjorde dette, ikke jeg. Ja, greit, greit, greit. Så kjørte ikke Hansen, men bilen kjørte selv. Jeg er innvirket asyl. Jeg har høy utdanning, og jeg er på tjukken. Det er mulig det jeg som er smelt. Jeg er på tjukken, men jeg vet ikke om jeg er blind. Stille i salen. Vi kan løse dette på en smidig måte. Vi kan jo bure bilen og Hansen inn i fengsel en måned og lære dem folkeskikk. Eller vi kan lobotomere bilen og la Hansen kjøre selv. Retten er hevet. Det er et styrerom i fjerde. Der presenterte vi vår børsvisjon.